Mikey. Det blåser voldsomt i dag. God morgen. På vei til jobb. Og det blåser. Det er litt kaldt. Og vi er litt sent ute. Ja, sliten? Nei. Nei, jeg er ikke sliten. Jeg driver og rydder og ordner til middagen i kveld. Jeg har nettopp rydda kjøkkenet. Og så har jeg rydda liksom den delen her. Stolene står litt sånn random fordi at jeg skal sette bordet der. Det så litt rart ut. Og så er jeg nesten ferdig med kjøkkenet. Jeg har tatt gang igjen, og så er det bare badet igjen som jeg har rydda, men jeg må vaske det. Så det her går veldig bra. Klokka er 3:10, så jeg har brukt noen timer. Ikke det at det var sånn kjemperotet det her, men så har jeg også brukt litt tid for å prøve ut å finne at dette er internettgreiene da. Med tanke på at jeg og Pia vil ha vårt internett på tur i sommer. Det jeg fikk som svar fra, for jeg kontakta først, hvem er det jeg snakket om først? Først så snakket jeg med Telia. De har. Men det var ganske dyrt for antall gigabyte jeg og Pia må ha. Så var det ganske mye penger. Så jeg tror ikke det blir dem, for å være helt ærlig. Nå, i dag så har jeg også byttet internett her hjemme. Skjedde sånn plutselig. Til Telenor. Jeg håper at det er bedre. Han jeg snakket med seg, han sa det var bedre. Men jeg vet ikke om det er sånn salgstriks, eller om det faktisk er bedre. Men hvis ikke det er bedre, så tror jeg det er det samme. Og vi fikk det til en billigere pris enn det vi har i dag. Så da i hvert fall så blir det ikke noe verre, som jeg har forstått. Jeg, kanskje internetten blir bedre, for jeg fortalte, når jeg snakket med henne på telefon, så sa jeg at ok, vi driver med YouTube, vi har livesendinger, vi laster opp video hver dag, altså vi trenger et internett som kan på en måte holde og følge med det vi driver med. Og det sa han at var den typen internett jeg fikk. Igjen, kan være saltstriks, hvem vet. Men jeg håper i hvert fall at det blir bedre. Så da blir det nok nytt internett hos oss fra og med slutten av juni, tror jeg det blir at det blir byttet. Men jeg har fortsatt ikke kommet noe nærmere å finne ut av hvordan vi skal få med vårt internett på tur. Jeg driver og snakker med en fra Telenor på direktemeldinger på Facebook. For hun prøver. Det hun sa da var at vi kunne bruke telefonen som modem. Og på en måte ta internett fra telefonen. Det som er at jeg har ikke all verdens av internett inkludert i abonnementet mitt på telefonen hver måned. Jeg har 8 MB, er det det heter? Ja. Anyway, jeg har ikke det beste, så jeg tror det hadde blitt brukt opp ganske kjapt, så jeg tror ikke det er en alternativ, ikke med det abonnementet jeg har i dag på telefonen i hvert fall. Men hun driver i hvert fall å hjelpe meg å så prøve, for der så jeg det at de har... Telenor har i hvert fall sånn mobil bredbånd som du kan ta med deg på reise. Men igjen, så var, altså, det dyreste er 900 kroner, og så tenker jeg liksom at... Ja, ok, greit. Det er greit det, men vi trenger det jo ikke mer enn en måned. Eller en måned, vi trenger det i 10 dager. Så vi får se hva som skjer. Men i hvert fall, nå har jeg i hvert fall begynt å sjekke det ut. Og det er jo et pluss. Så nå må vi bare finne ut hvor vi skal reise, og så, eller hvilke byer vi skal stoppe i, og sånn, så er vi i hvert fall begynt på planleggingen. Jeg har hatt meg dobbelt singlet i dag, faktisk. Den blå her kjøpte jeg meg på henne som er ute her om dagen, til 30 kroner. And I like it! Så nå skal jeg flytte bordet og bare få gjort meg ferdig her. For jeg må hoppe i dusjen og få orden på dette, før folk begynner å komme i dag også. Så ja. Hallo, Sandra og Linnea. Tusen takk for kommentaren på videoen vår. Bråk. Se, Guro har vært flink her i dag. Guro, spin me around. Can you spin me right round, baby, right round, like a record, baby, round, round. Ok, nå tror jeg kanskje blir summel og uvel snart, så vi sier takk til karusellen. Du hadde tålt karusellen, vet jeg. Nei. Det er en grunn til at ikke jeg tar karusell. Yes, men da går jeg i dusjen. Ja, og så tar jeg og skriver på bloggen. Ja. Mhm.
skikkelig så fett. Kan vi klappe nå? Ja, nå kan vi klappe. Nydelig! Du holder meg nå. Jeg skal vise ettereffekten av at det har vært her. Rødme. Vi ser ingenting, for det er så mørkt. Ja, det er fint det. Kan skjule meg litt bak det. Åh, I'm in trouble. Jeg merker at jeg må passe på at rommet mitt er ryddig, så jeg kan være der inne når han kommer på tøy. Det er jo ingen som sier at du ikke kunne være hos oss og ta på seg her ute. Var du så forsvant? Ja, men jeg har jo ikke lyst til å sitte i veien heller. Sitte i veien, altså? Nei, altså være i veien heter det. Ikke sitte i veien, jeg satte meg jo ikke mellom dere. Nei, men altså vi gjorde jo for der kom ikke en flue mellom en gang. Oi. Som en avslutning så vil vi først bare hilse til Trym og Anna-Louise. Hallo! Fra Snapchat. Fra Snapchat. Og Instagram. Jeg vet ikke hvorfor jeg gjenta hva du sier. Nei. Men vi tar nå kvelden. Guro har litt vondt i brokket sitt, så hun skal få lov til å gå og legge seg. Og jeg skal sitte og redigere to videoer før jeg får lov til å gå og legge meg. Men vi ses i morgen. Tusen takk for i dag. Takk for i dag. Det har treffet mamma i dag. Det gikk veldig bra. Det gjorde det. Så ja, men da ses vi i morgen da. Not that.